Ja, jeg må gjøre øynene feminismestund at rett. Det er nummer 22. Tog jeg at det er ikke ordentlig liver. 12 år. Ja, 12 år. Råkne 20. Jeg råkne ikke 20 12 år, men du fars år. Tog jeg du her. Hva merker det så? Hva er implikasjon for det at mæveren er høver ekta koner? Ekta mæveren er høver ekta koner. Det har vi sett pura klart. Efesus 5, Kolosserbrev 3, 4 Petersbrev 3, Genesis 3, 16. Alla stendtjøk. Det er det som Bibelen lærer. Hva er implikasjon hever det? Hva en tøytning hever det? Kunne vi lære noe fra Guds ord i sambanden? Ja, det kunne vi. Vi færer atter til Efesus 5, 22. Ekta konur, undergjevet til kun sjálvar i fyrtikar ekn og ekta månen, som herranen. Tujæt, ekta mæren er høver ekta konar. Tujæt, til at mæren er høver ekta konar, ekta mæren er høver ekta konar, det er ikke bare til at han er henne verge og henne kjeld og henne forsyrger og alt det der. Nei, han er henne høver, han er iver henne. Han er henne myndeløgje. Han er henne boss. Hon skal akta han, lære Guds ord øsne, til av øsne hørst. Hon skal akta han. Undergivne hever vi at akta gjøre. Til å bodja at hun vilja under viljan til nøren. Ikke ruse på men gjeva det under. Det ligger ut høy. At gjeva seg under. Enska King James i såløsner. Wives, submit yourselves unto your own husbands, as unto the Lord. For the husband is the head of the wife. For the husband is the head of the wife. Hatta kan man så hitja oppa fra hinnevinkelen av. Ekta mæren er høver ekta konar. Og her av løyande skal ekta konan være undergiven til akta mannsøy. Ja. Tui at ekta mæren er høver ekta konunar, enta som Kristus er høver kyrkjunar, og han er frelsare likamsins. Så det sa vi er. Og i det sammenhengen, tess vegna, og så kyrkjan er undergiving Kristi, så løys veri ekta konunar fyrir sin ekta og ekta månen, og i ötlun lutun. Og i ötlun lutun skulle det være undergivnar fyrir sin ekta månen. Lyka som kyrkjan er undergiving Kristi i ötlun lutun, så skulle ekta konunar være undergivnar fyrir sin ekta månen og i ötlun lutun. Og dette vil jeg ikke. Dette orskar det er pura svekar, gallsvekar, kålande høytar innan og det brenner ut av høyre til. Det tog at samtøyen, tog jeg rett jeg ikke umøtes ned nå i 74 årene. Men skal det komme nekka kilo i atter, skal familien bli en sterk ånd, så skal man komme atter til hetta. Hetta. Er man veit hetta og tror hesson, og ser hetta det som Guds ord lærer. Ekta konur, undergjevet til kun sjálvar i fritikar ekna og ekta månen som herran. Tog at ekta mævren er høver ekta konunar. Man kan tenke okkur døme tid fotballspelare, undergjevet til kun sjálvar fyrir liskibaranum, til liskibaren er høver fotballslisens. Men ta motor vera. Spelarna kunne ikke bare gjøre som tar med lister, de må være øyn som styrer
en som overvast. Tid bankafolk, undergjevet tikkum sjálv fyrir tikkara egna bankastjóra. Til til bankastjórin høvur bankafolkana. Sars du, hatta skilir du. Men tar det ikke til hetta, så får alt kokk i høtte, det vil ikke skilja det. Tuja raki ginju bant, det gong stikk i møtis nir. Og det grunnet til at alt morlar sundur, og ikke sama. Jeg fortalte om gomme folk som jeg vet ikke er ommo i Ridvig sort. Ommo system og en henne av mann, og kanskje onker andre folk også nu. Som man sa det gamla minstret, og det hekk saman så fast, inntil det blev nästan 100 år. Og spyr bort om det snakka om å skiljast annakvart år, eller om det måtte til tjunapansradjeving i Nesvik. Så snill du videre. Og ditten og datten, så var hump og kavhøye bras. Hadde du at det færen fra Guds åre, til det slett ikke ordan. Til det ikke ordan. Samtidig hev kokk i høtten. Og flenner etter Guds åre. Og vil ikke teka det så som det stender. Du sørst ut av netten og ærestene, såkallet en bibellærere, at han er såkallet en bibellærere, som skal øydes for å lære etter her, og han koppar det i høtte. Han fyrir atter til det griska sier i verløgene. At det skulle ha vært tutt så sånn, at det året kan øysene merke hatta. Og i stedet for at leser du det bare setning, at den setning, hvor du setningene åpenberer på en annan. Tingen som stand her, de oppfyller hvert annet, de avdukker hvert annet. Du kan ikke slippe fra oss ned. Ekta koner undergjevet ikke selv var for dere ekne ekta mannen som herren. Tog undergjevet, du kan ikke slippe fra tog. Her stender altså undergjevet. Wives, submit. Sub, mesjer under, mitt, mesjer djeva seg. Submit, undergjevet. Du vet at det er en submarine til en undersjøver, eller undervannsbater. Sub, mesjer under. Undergjevet. Hvor skal han være undergjeven? Tog at ektemeren høver. Så implikasjonen av høverskapen her, det er til at han iver. Og hun skal være under. Og djevelen er ikke under, så krutsk, så kaos. Da er det. Så for alt av leie, alt for så av leie, så tid kvinner, du kallar det kristne i fargen, lær deg nett her, og sikkert han øyde kan lære deg nett her. Og så har vi det her i 4 Petersbrev 3:8, at du har man lykke å lese det. Lykka løys til ekta koner, ver jo i undergivne for egn og ekta mån tikkara, at om nekri løye ikkje åren, tar øysene med 8 år vera vunner vi etfyrin til ekta konen, enn ta om du hever en vantrikvande mann, så skal du være undergiven honom. Således kan du vinne han. 8 år. Det han vil ikke høre året, men vi tunner etfyr. Men tar skåa til kjære kursko etfyr, samkoblet av i 8. Har du lyst Guds år? Eller har du vært for til for nekvar poprastavner? Det er slett Guds år. Jeg vil høre ikke. Du lærer nekvar Guds år bare ved å sitte og lese. Hva stender her? Det er det som jeg gjør sørste 6 år. Just well.